Hei hei! Anne-Helen Takita her. Velkommen til en ny video fra Norskson. I denne videoen skal vi være med Joanna som går på kaffebesøk hos naboen. Joanna har nettopp flyttet inn i en ny leilighet. Hun er egentlig fra Wales, men har studert i Skottland. Hun kjenner svært få mennesker i Norge, men er veldig glad for at hun har møtt naboen. Hun har blitt invitert over på kaffebesøk, og vi får lov til å være med. Joanna går på kaffebesøk. Dette er Joanna. Hun har nettopp flyttet inn i en ny leilighet. Joanna er fra Wales, men bodde i Skottland sammen med kjæresten helt til hun fikk jobb i Norge. Kjæresten til Joanna er norsk. Han flytter til Norge om et år. Da er han ferdig med studiene. I dag ble Joanna kjent med familien i naboleiligheten. Hun ble invitert til dem i kveld på en kopp kaffe. Joanna drikker ikke kaffe. Det gjør ingenting. Ofte inviterer nordmenn på kaffe for å bli bedre kjent. Hva du drikker er ikke så farlig. Det har kjæresten til Joanna forklart. Nå skal hun på besøk hos naboen. Joanna kjenner at det kribler i magen. Hun er spent. Naboen Susanne skal hjelpe Joanna med å melde seg på et yogakurs. Susanne går på det samme kurset. Joanna håper at de kan bli venner. Joanna går til naboleiligheten og trykker på ringeklokka. Hun hører fotskritt som går mot døra. Så blir det stille. Joanna venter litt. Deretter sier det klikk. Susanne låser opp døra. Hei, så koselig at du kom. Vi har akkurat lagt barna. Det tok litt tid i dag. Maja ville absolutt at jeg skulle lese tre bøker. Hun sovnet heldigvis halvveis i den tredje. Oi, det var jo flaks. Joanna følger etter Susanne inn i stua. Ved siden av stua er det en kjøkkenkrok. Der sitter det en mann. Han jobber på en laptop. Dette er Mikael. Hei. Mikael, dette er Joanna. Hei. Slå deg ned. Hva vil du ha å drikke? Jeg vet at du ikke drikker kaffe. Vil du ha te? Jeg har kokt vann. Vi har også saft, brus, melk og mineralvann. Jeg tar gjerne en kopp te. Kan jeg få litt melk i? Selvfølgelig. Et par minutter senere kommer Susanne med en kopp te og en liten mugge med melk. Hun henter en kopp kaffe til seg selv. Det står allerede en liten asjett med kjeks på bordet. Vær så god. Jeg tenkte at det var greit at du tok opp i melk selv. Jeg drikker aldri melk i teen. Det går fint. Det er veldig britisk. Bare forsyn deg med kjeks. Takk. Jeg fant fram brosjyren om yogakurset til deg. Det er denne her. På baksiden står telefonnummeret til instruktøren. Du kan sende henne en tekstmelding og melde deg på. Susanne gir Joanna brosjyren. Så bra!
Jeg gleder meg til å finne noen aktiviteter. Nå sitter jeg mye alene når jeg ikke er på jobb. Det er gøy med en hobby. Enig. Jeg har ikke tid til så mange hobbyer, men jeg liker å komme meg ut på lørdagsformiddagen for å gjøre yoga. Kjenner du mange her i Norge? Nei, jeg kjenner nesten ingen. Jeg kjenner familien til kjæresten min, men de bor langt unna. Og så kjenner jeg noen på jobben litt, men det er litt ensomt nå. Jeg synes du er kjempetøff som flytter til et annet land på denne måten. Trives du her? Ja, jeg tror det. Alt er ganske nytt. Jeg gleder meg til at jeg har fått på plass noen rutiner og kjenner flere. Og så gleder jeg meg til å forstå alle de små tingene. Ja, de små tingene. Ja, sånn som at nordmenn liker å snakke om været. At man ikke skal sette seg ved siden av noen på bussen om det er mange ledige seter. Og at man ikke snakker med fremmede. Jeg er fra en bitte liten landsby der alle kjenner alle, så for meg er det litt rart. Det er sånn jeg ikke tenker på. Er det andre ting? Ja, at spørsmålet «Vil du komme inn på en kopp kaffe?» ikke egentlig handler om kaffe. Det er litt rart. Ja, det er jo det. Men i Wales, spiser dere mer ute? Ja, vi spiser ofte på pub. Men pub i Wales er ikke helt det samme som pub i Oslo. I Wales er det mer som en enkel restaurant. Vi nordmenn spiser nok mer hjemme. Men kjæresten min fortalte at dere heller ikke er så mye på middagsbesøk. Nei, kanskje ikke. Det har jeg ikke tenkt på. Vi har jo hatt venner av barna på middagsbesøk, men det er ikke så ofte vi inviterer venner. Vi hadde vel heller ikke så mange middagsbesøk da jeg vokste opp. Vi møtte venner til middag på puben, men jeg tror norske familier ofte er hjemme hos seg selv om kvelden. Joanna og Susanne snakker om likheter og ulikheter mellom Norge og Wales. Susanne synes det er gøy å høre om Wales, og Joanna synes det er nyttig å høre om skikker i Norge. Etter 2 timer går Joanna tilbake til seg selv. Hun har hatt en hyggelig kveld. På lørdag skal hun og Susanne gå sammen på yoga. Joanna tror at det blir gøy. Dersom du likte denne videoen, så håper jeg at du trykker på liker under videoen. Husk også å abonnere på Norsksonens YouTube-kanal.